Ok, vi er ikke kresne. Det er bare et par punkter som er litt viktige for oss når det kommer til drømmehuset vårt. Yo, det flyttes hit og dit, dit og hit. Til høyre eller venstre for Mjøsbrua. Det må ikke bli alt for dyrt, helst ikke koste noen ting. Så vi må spare 100 mil, ellers får vi det ikke til. Det må ikke bli stort, akkurat passe stort. Så alle kontor, de må vike for akuttmottak. Vi liker pasienter som har felles soverom, slik at visitten kan bli felles for å spare tid. Det kalles effektivt. Yo. Vi superleger jobber gjerne hele natta lang, og vi trenger ikke søvn og mat og WC en gang. Og som overtidsbetaling, det liker ikke vi. Vi er til klokka 11 uten noe ekstra cash. Og vi må spare og spare og spare, for det er Hamar. Så derfor stopper vi Granheim inn i en krok. Gravide kvinner og barn, de kan fint dele rom med konsekvenser og tuberkulos. Jeg ser dere og deres behov. Jeg gjør alt jeg kan for å bygge et drømmehus. Dere trenger ikke fisse og spise på en bak. Kasseter og sånt, det finnes i plenty. Kontoret er så fint, så skal dere få. Det er et drømmehus. Kanskje, men vi må tjene godt med penger, så slipper vi gå kok. Alt må kodes riktig, ikke feil, så blir det penger av. Mer tid til pasienten vil vi ikke ha mer av, for da blir det mindre penger til vår direktør. En sjef må være pen, men ikke alt for pen, som ikke alle henger etter som et slipspen. Og du må være kul, men ikke Oslo-kul, for vi bæder på folk som er fra storbyen. Og du må være en av Erna Solbergs største fans, og du må like fine ord som sengfortetninger. Og etterpå sitte i en lang diskusjon om hvorfor koding ikke er en profesjon. Jeg ser dere og deres behov. Våre behov, ja. Jeg gjør alt jeg kan for å være din direktør. Ja vel. Jeg liker gjerne sårbar, jeg liker ikke by. Og sengefortetning er min favoritt. Aha. Jeg liker at du tror dere ikke ser på pasient. Er jeg din direktør? Kanskje finnes det et hus som kan passe oss? For noen ganger er det vanskelig å bestemme seg. Men vi ber til Gud om at drømmen blir sann. Kanskje vil du bygge det som blir et drømmesykehus. Jeg ser dere og deres behov. Nå skjer det! Jeg gjør alt jeg kan. Drømmehuset vårt! For å bygge ditt drømmehus. Men har bygget et flott design? Det er laget av bare norsk treverk. Er det parkeringsplasser til alle? Nei, det er det ikke! Nei, det blir i Hedmark. Der er du den, ja.